Rett bak meg her på Hustadvika, et av de tøffeste sjøstrekningene i Norge, så utspilt et av etterkrigstidens største drama seg, når Viking Sky holdt på og gikk på grunn. Rett foran der, og så bare drev den inn på, rett på utsiden av dem. Det ble sagt ganske raskt når vi kom inn i hallen her, en beskjed som vi tok med oss hele veien, og det var det at ingen passasjerer skal bevege seg alene. Ikke fra helikopteret til hallen, ikke fra hallen til bussene, ikke fra bussene til hotellet. Den tok vi med oss hele veien og sørget for at vi var tilgjengelig. Plutselig så vi at båten dreide innover, og vi fikk litt bange anelse etter en stund. Vi så at ankeret plutselig var ute, og Røde Kors-hjertet begynte å banke. 479 passasjerer ble evakuert, og heldigvis så unngikk vi at det lå fullt av røde vester og fløyt i sjøen her. Og vi så jo på en måte det her lå med og rullet med sjøen fra siden da, sant? For sjøen kom jo derifra, og så lå han bare på siden og rullet. Dette har vi jo sett på TV. Det var 479 passasjerer som ble evakuert med helikopter. Jeg har ikke hørt om noen så store aksjoner før, og ikke minst så var vi budd på et scenario som var langt, langt større. Om de var lettere skadd, så gikk de til venstre, hardt skadd til høyre, og så gikk det en sluse inn, og inn i hallen, der man ble registrert, fikk registrert medisinbehov, og så videre. De var ganske nedkjørt. Det var noe de mest skadde som kom først. Og det varierte litt. Noen var ganske hardt skadd, og andre var lettere skadd, og mange av de flesteparten var bare nedkjørt. Hvis båten har gått på grunn der det så ut at den skulle gå på grunn, så har vi hatt et helt annet scenario. Og det er klart det at som aksjonsleder å sitte i ko sammen med helse og politi og brann og forsvaret og sivilforsvaret, så gjør man jo sine betraktninger om ja, hvordan skal vi møte en annen situasjon her. Et av suksesskriteriene ved denne aksjonen var at vi klarte å mobilisere veldig mange fra Røde Kors-systemet inn i aksjonen. Vi var 240 stykker som sagt som deltok i dette arbeidet fra vår organisasjon. Men vi kunne også trykke på en større knapp fordi at både Trøndelag, Oppland, Sogn og Fjordane og Hordaland var også satt i beredskap til å komme. Det er helt fantastisk å være en del av et samfunn som klarer å mobilisere så masse ressurser for fellesskapet. Og det er også helt fantastisk å være spesielt del av Røde Kors i dette arbeidet.